Skulle du stelle neglene mine? Skulle du stelle dem? Ja. De blir veldig pene. Det blir de. Yes! Det var veldig fin pedikyr. Skal du ta flere? Akkurat. Hun pleier å ta flere, men akkurat når hun filmer, så gjør hun ikke det, vet du. Skal vi se. Skal vi se da. De er ikke så lange lenger. Hun har tatt flere. Se, så vakkert. Dette er pedikyr fra en rotte. Jeg får ta dem helt ned. Ja, det var nummer to. Du er veldig flink til å stelle dem neglene til mamma, altså. Herregud. Nei, jeg tror det holder, altså. Takk for denne pedikyren for i dag. Du er søt. Takk, lille bolla mi. Ja da. Den vakreste pedikyren som finnes. Lille rakkerunge, hvor forsvant du? Kom, snippelup. Kom i dag. Jeg er glad i deg.